Heimsmal 14, løyve i havi og vatnum. Om ikke vatten var vi ikke til. Det det livsneie av vattnet som vi drekka, og så det vattnet som fjallir iver 70% av okkara gongustjøtna og gjer hana blåa. Havet skapar inntøkker og gjør flere millioner menneskjon mat og borre. Her vi til å køla jørena og her vi at fyrirbyrja veverlagsbrøydingon. Æti i havenon framleier heltene av surevnen som vi anda. Tyverre stender illa til under vannskorpene. Heimsens høv avvirskast av tøy som mennesker gjerra her av jørene. Mer enn 40% av daltsingen i havenon kommer beinleis av landet. Etter daltsing som til dømes årensa spidlevatten, daltsing fra landbrudje og plastikk. Urslit av hesen at høvene gjerast surare. Hetta gjer at jorden i havenon gjerast meira vikvom. Surkan elver til mangel på føye, surevne og skapar æra brøydingar i havsens visskipan som ringast av føre kunne drepa dyrene i havenon. Hvert år enda 8 millioner tons av borstukasting i havenon. Dette sverrar til at en fotler lastbiler av plast vil tømter av sjekk kvann minutt, kvann dag, alt året. Alt dette plastet endar ikkje einans i bugjennom av havsens dyrum. Vi finner det eisen i atri i okkara egnu matvøren og i drekjevattenon. Tilbera bøta monande hetta. Til dømes stava 94% av öllum plastet i havenon fra einnøydisvøren ur plastet. Just henta avbjøving hefur gjørst at særligt fokus nu er sett av plast endurnyslu. Det hefur beinleis ført vissar at einnøydisplast blivet banna. ES hefur banna brúki av plastborbunaie, vattpinnon og sykverøren fra 2021. Heimsmal 14 et mål at varbeida og tryggja borørdiga nyslu av heimsens høvun og tilfangje. Hetta merkje særlig at vi skulle minke daltsingina av høvunon og eisne verja og endurskapa der visskipaner som skapa jaunva i høvunon. Her rujelitt a gjerra, og i dag var fiska 30% meira av fiske enn havet klarar at endurskapa. Hetta merkjer at menneskjon spekliga i fervi a tøma allan fisken ur havunon. Tog gjør det stor tydning at fiskeskaperen vil skibar såleis at livet i havenon ikkje kvarver. Alt jo samstarv kan verja havet. Og i 2016 gjør det Skeivaltrys land en avtale at åskibar fiskeskaper skal stekkast, med landa og lovlig rønsveia. 50 kvar fiskavur fiskur nemlig av vettur under åskibaun virskifton. Nekrar av heimsens største fiskevinnutjåun vi i avtalene. Da det vil arbeid ved å stekka og lovligere fiskeveie, virkar det samstundes fire at verja havsens visskipan. Tog gjør henta altjåa fiskevinnu avtalan ført vissar at flere høyt djåraslo i havenon, som til døms kveler og havskjalbøker, bjerga i undan å være fullkomlige tund. Ta vi verja og bøt skeianar i havenon, styrste det av motstoføre motvis veverlagsbrøydingon. Ta vi verja strand og økje tryggjar av heimsens London møgulega fyrir framhaldande tydninga miklare menning og vakstur innan borardiga feravinna. Feravinna skal vera borardig, annars økjer hon eileggingina av strandon, korallrivon og lyvenon ui og omkring havet. Ta havet veri varst, hjelper hetta millionen av menneskjon og hava fiskevinna som livebrei, via tryggja taimon inntøkker. Og oppatte flere menneskjon som bunden av havenon fyrir at få mat og bor. Anki heimsmal stendur einsamalt, og saman kunne de brøyta heimen. Om du vilt vita meire, kanst du vitja heimasina snar FO framskak heimsmal.